klart for han bak. Det har vært innbrudd i Tune kirke, og så en vekter driver og løper et innbrudstyv. Det er egentlig det vi vet. Altså cirka hvor de er. Eller en av tusen. Innbrudd i kirke. Nei, men hør hvor de er. Ja, produksjonen har fortsatt Rema 1000 på bort. Ja, er det det vi har? Nei, der. Hvis du løper, så ser jeg hunden etter deg! Stå i ro! Ja? Få han opp av lomma! Etter å ha avlevert innbruddstyven i arresten, gjenstår det bare for Stian og Stig å parkere bilen i kjelleren. Faen, du ropte det. Du står i ro, så slipper jeg hunden. Jeg tenkte jeg ofte ikke begynner å løpe. Jeg tenkte det tidlig på morgenen. Jeg er gammel hundefører, så ofte så skriker man til dem. Eller ikke ofte, men man, i dette tilfellet så gjør jeg i hvert fall det ropte og tro om å slippe hunden. Og det var, hadde han løpt, så er det jo en halv sannhet, for vi hadde hundepatrullen like bak oss. Bare ikke min hund, for den har jeg jo ikke lenge. Av og til så går det, og av og til så går det ikke. Det er kanskje ufint, men de gir seg noe ofte. Så slipper vi å løpe.